Avinors strategi. Misjon. Vi i Avinor har fått I oppgave å utvikle og drive et sikkert, effektivt og bærekraftig luftfartssystem I hele landet. Dette gjør vi gjennom vår strategi og visjon. Vi skaper verdifulle relasjoner. Nå skal vi I løpet av 3 minutter ta deg gjennom de forskjellige delene av vår nye strategi. Samfunn. Luftfartens betydning I Norge større enn I de fleste andre land, og den øker. Globalisering, økt innvandring, helse og næringsutvikling krever gode kontaktmuligheter og et godt rutetilbud. Det et hovedmål for Avinor å styrke landets og regionenes konkurransekraft. I 2028 det forventet at hele 70 millioner mennesker vil reise gjennom Avinors lufthavner. Dette en vekst på ca. 45% fra 2013. Vi må utvikle lufthavnene våre for å møte passasjerveksten og samtidig yte bedre og mer effektive tjenester. Miljø. Luftfartens miljøansvar betydelig, og det vil bli enda tydeligere når trafikkveksten fortsetter. Vi skal derfor videreutvikle miljøtiltak på lufthavnene og I tilbringertjenesten. Dette gjør vi I samarbeid med flyselskapene og andre aktører. Kunde. Konsernet arbeider systematisk med flysikkerhet. Hovedmålet å opprettholde et høyt sikkerhetsnivå for å unngå luftfartsulykker eller alvorlige personskader I våre lufthavner eller norsk luftrom. Terror vil også være en sikkerhetsutfordring, og vi skal derfor fortsette å fokusere på beredskap og krisehåndtering. Vi skal være på topp 5 I Europa på punktlighet og regularitet. Leverandørene av ulike tjenester på lufthavnene våre samarbeidspartnere, og sammen søker vi for å finne de beste løsningene for passasjerene. Vi skal ta et helhetlig ansvar og skape gode reiseopplevelser for våre reisende. Økonomi. De norske flyselskapene står for ca. 75% av Avinors trafikkinntekter. Det derfor viktig for oss at disse selskapene lykkes fremover. Vi har store utbygginger og investeringer I vente, som følge av passasjerveksten. Inntektene fra kommersiell virksomhet viktige for å kunne utføre samfunnsoppdraget og bidrar til å finansiere innovasjon, utbygginger og vedlikehold. Mennesker, læring og utvikling. For å møte morgendagens konkurransesituasjon må vi skape et sterkt og samlet konsern som benytter ressursene godt. Vi trenger målrettede og kompetente medarbeidere og ledere. Dette for å stadig utvikle vår endringsorienterte kultur, der sikkerhet og kunde I fokus. Vi skal respondere raskt på kundens behov og skal holde det vi lover. For å få til dette kreves sterk serviceorientering og kundefokus. Det viktig å lytte til og støtte opp om dem som tenker nytt. De som ser de nye løsningene før andre. Ofte ligger mulighetene nær kunden. Vi I Avinor skal sikre våre kunder en god og sikker reiseopplevelse også I fremtiden. Og viktigst av alt, vi skaper verdifulle relasjoner.